you said what I'm going to read? No. So you can explain something. Yeah, I'll explain. So he wanted me to read some Northern saga. And in Norway, or the Scandinavian countries, it's the most important sagas. It's a guy called Snorre Sturlason, who wrote it in the year 1200. And this guy was he was a king in Iceland, and a poet, mostly. And he is known for creating two works. One is the saga about the Norwegian kings, and one is the kind of a book about the Northern mythology. It's like the Norwegian Odyssey and Iliad, kind of. Mm. You know. So what I'm going to read about is from the King Saga. It's called Heimskringla, and it's about the history of all the kings and also the history of kind of the people living there. It's full of short stories about normal people and yes, like the traditional historical documents. This guy was really a poet, so his works on this saga is very clumsy written, actually, because he just puts together all this poetry and makes kind of very strange. He's not really a good writer, but he's the most important, like, historic guy. And this story is from his hometown. He's from the land of the Vikings, the Viking seat, and it's about a guy called Asbjørn who goes south because they have troubles in the north. It's too cold weather for the food, so he needs to buy some wheat in the south, but he cannot do it because the king says no. Okay. Asbjørn Sigurdsson drar sørover for å kjøpe korn. Asbjørn ga seg av sted og hadde 20 mann med. De seilte nordfra om sommeren, og de har ikke fortalt noe fra ferden før de kom til Karmsund en dag mot kvelden og la til ved Avaldsnes. Det er en stor gard der, ikke langt oppe på Karmøy, som heter Avaldsnes. Det var en kongsgård, en fin gård, og der rådde Tore Sel. Han var åremann der. Tore var en mann av lav ett. Men han hadde kommet seg opp. Han var en god arbeidskar, talte godt for seg, svært til å skryte, pågående og stri. Det hjalp han godt siden han fikk hjelp av kongen. Han var snart til å si fra og uvøren i munnen. Asbjørn og folkene hans lå der natta over. Om morgenen, da det ble lyst, kom Tore og noen andre ned til skipet. Han spurte hvem som eide dette staselige skipet. Asbjørn sa hvem det var, og han nevnte sin far. Tore spurte om han skulle hen, nei, hvor han skulle hen, som lengst, og hva æren han hadde der. Asbjørn sa han ville kjøpe korn og malt. Han sa som sant var at det var svært uår i nord i landet. Men vi har hørt at det skal være godt år her. Vil du, bonde, selge oss korn? Jeg ser dere har store stakker her. Det ville vært til hjelp for oss om vi ikke trengte å fare lenger. Tore svarte. Jeg skal hjelpe deg så du ikke trenger å reise på kornkjøp lenger. Hverken her i Rogaland eller videre. Jeg skal fortelle deg at du like godt kan snu her og ikke seile lenger. Du får ikke korn, hverken her eller andre steder. Kongen har forbudt å selge korn herfra og nord i landet. Reis hjem igjen, håløyk. Det blir best for deg. Asbjørn sa, om det er som du sier, bonde, at vi ikke kan få kjøpt korn, så har jeg et annet ærend som ikke er mindre. Jeg vil hilse på venner fra Sola og se hvordan Erling, min frende, har det hjemme. Tore sa, hvor nært frendskap er det mellom deg og Erling? Han sa, mor mi er søster hans. Tore sa, nå har jeg visst vært litt for fort å snakke, siden du er søstersønn til Rygekongen. Så tok Asbjørn inn teltene og styrtet ut med skipet. Tore ropte etter dem, farvel da, og kom innom her på hjemveien. Asbjørn sa at det skulle han gjøre. Asbjørn, så dro de videre og kom til Jæren mot kvelden. Asbjørn og Timan gikk i land, de andre ble igjen til på skipet. Da Asbjørn kom til gården, ble han svært godt mottatt, og Erling var svært blid mot ham. Erling satt ved siden av seg og spurte ivrig etter nytt blod fra landet. Asbjørn fortalte som det var,
Og det æren han har kommet ut i. Erling sa det var ingen lett sak, for kongen nektet dem alt kornslag. Jeg tror ikke det finnes noen mann her, sa han, som våger seg å bryte kongens ord. Jeg må være nøye med å følge kongens sinn, for det er så mange som vil ødelegge vennskapet mellom oss. Asbjørn sa, sannheten får en sist høre. Helt fra barns bein har jeg alltid lært at mor mi var friboren i all ettgreiner, og videre at Erling fra Sola nå var den mektigste av frendene hennes. Men nå hører jeg du sier at du er ikke mer fri for kongens treller, enn at du ikke kan gjøre det du har lyst til med kornet ditt. Thank you.